Du, allt tørst. Ja, gamla lagt på loft. Konan upp igjen, vi må røyna være frialig. På i natten. Bidde med gjøre en ting og en gang klarer du det. Du kunne ikke ha slætre, det skal ikke engang i Melland her. Forstendet du ikke det? Jo, vi fyllt det. Flytte! Ja, finn några dräckor. Eftersom det var ju han som fann, så skal han släppa dricka först. Tack för det. Tack. Men kvar vi sätter träsprit. Det är ju ohörst att tunna vi träsprit är rätt på land. Ja, men det kan inte akkurat samma vara finaste brännor. Ha? Ta tunnan och samt det var whisky. Pröva lite sinter. Nej. Jag har aldrig svimnar rätt. Till nekva tunnor och träsprit och kommer på land. Vi må först finna där kvärt rujus och tunn. Vad gör man det? Ja, Simon. Du är så belisen. Du vet ganska några visendaliga tekniska rönter som du kunde gjort så vi kanske kunde funnit det och vad är det i tunnorna. Akkurat smart. Ja. Det kom till. Hvis jeg har haft adgang til de nøye vitenskapelige instrumentene som skulle brukes til en sånn rønt. Løtene det tydlige instrumenter, ikke her, de i havn. Og det tekner det her, kom alt fram. Det här var vi inte tøy til. Nå, så. Nu folk i bygdene finner David av tonner uppe så är balle boe. Så vill jag öttlava på sig av. Bønden? Han vil sikra svimpar. Jeg banne bare lava helt av tunne. Och det fär han inte. Vi må göra oss beina vägen. Ja, det som vi gjør best bak nå til vi røyner være frialig. Konan skulle helst ikke funnet det av hva det som vi gjør her nere. Hjalte. Det luktar sin dra træ. Jag tror att det. Vet du om det luktar som detta? Nei, dette træet luktar ikke nøkron. Bytte då. Halt nu pjat, vi är som fjäsen och din idiot. Det er ikke træsprit, det luktar av træ. Det måste du vita. Halt nu kjaft! Vi talade det stått lite. För någon år så gärna. Ta skulle jag en tunna på land. Här är sånt. Tar helt det var whisky. Och det var brittlopp i bygden tan dagen. Och det lätte själv man du har dräcka. Och allt blev druck. Och det smakar ju nu väl. Och det rickar ju väl. Men efter när löte så har det skrutch om alla bygderna. Män och kvinnor dotter om någon annan skrutchande ju på inne. Halta jum bouchen. För det jäcker baun ändå. Det är sext att männen är gråtiga på inne. Ja, balli enda är vi att 11 folk gjordes blind. Och 4 låg jag tror. Och här är mittlen var själva präster. Simon? Yeah. Simon! Jeg hørte en av søver som var nesten lykker fram igjen.
folk som vil deg, og prinsen de av, og bisker selv, han lirrer seg til øyne. Hva? Kom ikke gå med her. Sitter de nå at du drekker nere? Nei, hva, nei. Du drekker mitt i vik. Du stinker av spritt i alle som du erst. Og så stender du og løy i fymer om det. Men hva var kjære? Du måste halta olluksalja løy til om Nei, meg. hva var det gåast? Nei, sprit, vi trekker ikke. Ja, det er bentin. Jeg reparerer motoren til Niklas. Du vet ikke hva de halde om at det gjør det ikke, ja? Ja. De må stikka. Puras, det er så vilslut, men som sagt, vi trekker jo ikke. Er du viser i tog? Ja, puras, da, ne? Hva skjer, så vet du. Det er jo ikke, ja? Det er sørste det for nere om, sørste for ikke det, ja? Får ikke nødt for noe en mann av en annan. Altså, så min het du ikke Anna Kjerikvald. Om at du ligger opp jo at du skulle ferie på Atlanta. Det var sent hun og deg. Ja, det vet jeg vel. Nå har vi gester, og det kan skje der nere i boja. Ja. Niklas skulle bruka motoren i morgen, og gikk han. Ja, gå. Nu, mamma. Hvordan gjør du da? Pappa kommer hjem i morgen. Det var spennende, ja? Ja, Simon. Du väntar bara mot vägen på navet. Ja, men tog vi bra og finnes ikke kjelter. Vi ble nu samtidig om at vi trækker lot om hva skal drekka først. Og ikke bare også. Ja, vänta vi. Ja. Okej, skal han? Nei. Skal han? Nei. Skal han? Nei. Skal han? Nei. Skal Hassen? Ja. Ja. Simon, du skal drekka først. Jeg kan ikke. Jeg tør ikke.
bara nervarna som tåsa. Takk det helt roligt. Det er ikke træspritt. Jeg er snart nerver med hva til. Og hoksa der om at det er træsplitt, så kan du gå dodja. Det er ikke træspritt. Det er whisky. Altså, du skal bare drekka alt i ein. Jeg tror ikke, kanskje en at jeg kunne gjøre det. Jeg kan ikke. Det kanst du ikke meine. Du ble valter. Så måst du eisen gjøre det. Jeg kan ikke. Kunne vi ikke bare boja? Kunne vi ikke bare boja, så skal jeg få fætra som kallingar tilfær noen i havn, kjaldast gjørlet, og så kommer vi stafest om at det er træsplitt. Det er ikke oppført som en smådronk. Det er noe som er med over å drekke der. Det er nevnt at det kunne si. Det er ikke de som sitter løyv i ova med å drekka. Jeg og konjo på. Skulle jeg bare sitte etter? Nu tjaft vi er som vrøvlen hon. Vi tar alle kone og bød. Du er bare en ræveskuiter. En ratte maver gjør det som han skal gjøre. Drekk så! Ja, om du ikke drekker, så var du nødt til å fære ut. Og så fart du ikke på skjortunden. Ikke ein dråpa! Vil du lete at det ser deilig lite der gleppa der med de fingrene, ha? Drekk nu med, kom nu! Kom nu, Simon, Men drekk drekk nu. nu. Ja, Drekk kom bare, nu med, bare kom whisky. nu. Prøv Det er at bare det er whisky. vold til for alt nere. Det smaker bare drekk da nu. Kappos folk, Simon. Jeg vet at du klarer Jeg det. vet du klarer det. Prøv nu. Drekk, Rune, Kom, drekk, ja. Drekk nu. Kom nu, Simon. Kom nu! Kom her, så godt det er. Kom nu, drekk Ja, nu. Hon Så trenger ikke man lene og sånt, det er bare Akkur må han last nere. Kom så, Simon. Ja, så leis. Ja, det er godt, Kom nu. Simon. Så vil du nødra for å ut igjen. Ikke så sa tonnena. Jo. Rullt mest motoren til at jeg kan larme et eller annet. Er det litt nyr? Jeg er. Ta vel litt mer av meg. Jeg får sjunk nå. Ja. Kan vi jo hykle om du nå?
Jim vi har trossa. Jag har aldrig att hon har så långt efter. Pappa var näka kött. Men hon är resten kom. Då ska jag hämta för det så. Vad säger du? Se vi skulle ta kött för det så att nu. Och då lever lunch. Jag ska leva för lunch. Jeg drekker ikke. Det vil litt. Du trekk det største strøye, Er det smaker? Han, du skal trekke. Dette kan være træsprøyt. Ja, og det kan godt være konja. Skjut etende farlig. Nei, trekk nå. Det veist du ikke. Jeg fann disse tunna. En av tykkebam å drekke. Nei. Veist du hva du er? Du er en ræveskuiter, det er hva det du er. Ja. Oppe så er det med smådrong. Jeg har kanskje et oppskott. Ja, så visst det. Jeg har ikke råd til å høre det. Jo. Men hvis vi gjør mot oppskott, og alt rykker som det skal, så bøyder det så tonne 4 parster. Og jeg skal ha 1 liter eika fra kvarna. Altså. Du får ikke en dråpa mer enn vi der. Og du vil de heller ikke strekka. Så du får så slett ikke. Ja, men Johan, så er det bare etter å gjøre, så drekker du, så tar jeg det på tro. Halt kjapt med der! Jeg drekker ikke at han lort det her. Nå, men, så vil du nødt til å lufte etter hva så ymner å si, ja? Det er bare det at, som du må vite, så har vi en gamle omme oppe i loften nå. Sliver så vel. Hun kan... Hva er løtt? Kona sier ganske langt i natt. Morgen. Ta også jeg... Om vi nå... La de henne trekke først. Ja, altså... Om hon så... Så vill det ganska ikke, ikke? Men vi er en kona, hon er livet lengt liv. Oj, så lengt, kunne man sagt. Altså, at han dreper om hun er ikke her. Nei. Det er bare For sin ikke man trepa. Vi gjør en vysendalige rønt. Ja. Det er vel ekkenslig å bruke drepa på andre måter. Det er ikke kallet det. På nærkere måter. Hjelpa. Hæ? Ola, jeg kan ikke. Dette må en av tykken gjøre. Simon. Det er omma twin, så det sømmer seg best at det 1000 gjør det. Ja, det skal jeg nok halta. Rætt og røymelt at du gjør det. Men det er så vi er alle sammen med det. Ja. Jeg gjør det ikke ensamma. Ja. Det er helt sikkert. Jeg synes jeg har noe. Det er godt, ja. Det er godt.
Hva har vi gjørst? Slappa av. Slappa av? Slappa av. Er det ånden inne som skiler hva det vi har gjørst? Her var Malena vaknar. Vi mordare. Mordare. Er det ikke lakna? Slandaka kallt vatten og blå i her, Hvis du får rinse den lakna, og han kommer her og sier hva det var gjørst. Hva heldur at det neste hendte så? Sjálv om sender politister i doren. Hva skal du vil, hva? Nei, det skulle ikke, jeg skal ikke snakke fengsel. Nei. Hva skal jeg fyre meg, Hvor er det til, kom? Hva skal jeg fyre meg? Takk da nu roligt, Simon. Så var ikke bare bensje for at det er ikke træspritt. Hun skilte at det banna, men nu er det du kjaft vi er sånn tvall. Du aner ikke av hva det er så tunnen. Jeg har sagt han seg var træspritt, Hva så? Hva skal jeg si pappa til han kommer her? Hva skal jeg si vi igjen? Hei pappa, jeg er akkurat drip mamma du, Du sier ikke næka vi nækran. Og om onkel spyr, så sier du at vi ikke har gjørst. Hatt er en kommel omma. Gamlar ommer dodja. Det er det best til. Det som er viktig her, er at vi ikke fortelja for noen om hva vi har gjort. Ja. Onkom! Ja. Heldur ikke for gån. Slatra. Det blir ikke så var ikke klar at jeg just nu. Jeg var ikke klar alt det hemmel. Det handler ikke bare om det langer. Vi er i alle fyra om det her. Ja. Ja, og sier du næka, så er vi alle samler av dugga her. Men vi kunne ikke tid. Og gløym heldur ikke at det var to som kom via sånne hoskåden. Shhh! Har det gått an til det? Vänta. Nu dör du. Oj. Nu dör du. Døgn vakna hun ordentlig. Og jeg som helt at hun ikke var kommet i kjøkken måten da. Føreskål Kongo, der kjennes vi kvart leik og takk. En eier vi sessa som og longo,